Takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til utenriksministeren. En barnefar fra Bjørndal i Oslo ble i 2009 kidnappet av etterretningstjenesten i Pakistan under en ferie der. Mannen var engasjert i den balutsjiske befolkningens sak. Han har nå vært forsvunnet i 9 år uten at pakistanske myndigheter har gitt noen informasjon eller reist rettsak. På spørsmål fra TV 2 svarer UD at arbeidet med denne konkrete saken pågår fortsatt, anførstein, og at anførstein primært er en politisak. Kan statsråden orientere om hvordan UD eller Utenriksdepartementet jobber med saken, og om politiet er koblet inn i arbeidet? Statsråd Søres. Eriksen Søreide. Ja, president. Norske myndigheter har flere oppgaver når en norsk borger meldes savnet. Det er politimyndighetene som har ansvar for letearbeid og etterforskning. Og med det sagt så kan jeg også da selvsagt bekrefte at politiet er koblet inn i saken. Dersom den norske borgeren antas å være savnet i utlandet, så yter utenrikstjenesten i tillegg konsulær bistand etter de rammene for konsulær bistand som er gitt av Stortinget. Konsulære saker er underlagt taushetsplikt, men i denne konkrete saken kan jeg likevel informere om at utenrikstjenesten, herunder ambassaden i Islamabad og delegasjonen i Genève, har nedlagt et betydelig arbeid siden informasjonen kom om forsvinningen i 2009 for å få avklart hva som kan ha skjedd med Arjemandi. Dette arbeidet har blant annet ført til at Arjemandis navn er gjeninnført på lista over Commission of Inquiry on Enforced Disappearances i Pakistan, som undersøker tilfeller hvor personer har blitt tatt i varetekt av politi, militær eller etterretningsmyndigheter på en måte som strider mot lovverket. Så vil jeg legge til at forsvinninger dessverre er en kjent utfordring i Pakistan, og det er til enhver tid et stort antall personer på denne lista. Ved utgangen av april 2018 oppgav kommisjonen at de hadde 1822 aktive saker. Arjemandis sak har også vært tatt opp ved politiske besøk til Pakistan, og sist under norsk-pakistanske utenrikskonsultasjoner i Oslo i fjor. Saker hvor norske borgere er savnet i utlandet er ekstra utfordrende for utenrikstjenesten å følge opp, fordi vi er avhengig av at lokale myndigheter lokaliserer vedkommende og deler informasjon med oss. Dette er også knyttet til det jeg nevnte innledningsvis, om at politiet har ansvar for saker hvor norske borgere er savnet også i utlandet. Så erfarer vi også, president, utfordringer i vår bistand når norske borgere returnerer til en region der de har opprinnelse fra. I de tilfellene er vi avhengig av at det aktuelle landets myndigheter anerkjenner det norske statsborgerskapet til vedkommende. I de aller fleste tilfeller opplever vi jo at man anses å være statsborger fra det landet man har opprinnelse fra, og der man da er. I tillegg så er det selvsagt, som representanten er godt kjent med, også sånn at Norge ikke har jurisdiksjon i utlandet til å kunne innlede for eksempel egne etterforskningsskritt. Og president, så lenge vi ikke mottar informasjon fra pakistanske myndigheter om hva som kan ha skjedd med Arjemandi, så fortsetter utenrikstjenesten sitt arbeid. Bøhler. Jeg takker for svaret, president. Utenriksministeren er jo godt kjent med saken, tror jeg, tilbake i tid, for hun var leder i utenrikskomiteen da denne saken var oppe i en høring allerede på forsommeren 2011 i den komiteen. Det er jo en utrolig urovekkende, grov sak, grov brudd på menneskerettighetene. Så jeg vil gjerne spørre, er statsråden enig i at det er et grov brudd på menneskerettighetene det er snakk om her, når det ikke er gitt noen, lagt fram noen påstander, noen beskyldninger mot han som er, som de har innrømmet at de har tatt hånd om i pakistanske fengsler? Og når statsråden sier at det er lagt ned et betydelig arbeid, vi husker jo sånn som Kongo-saken, så informerte man jo publikum, offentlig i Norge, mye om hva man gjorde. Det var pressekonferanse ene og andre, så jeg vil spørre om, har man vurdert konkrete diplomatiske tiltak, ikke bare å nevne det på noen møter, men har man innkalt ambassadøren, har man vurdert en opptrapping av konkrete diplomatiske tiltak, for man kan ikke innfinne seg med den situasjonen at de ikke gir informasjon? President, for det første så tror jeg skal være forsiktig i Stortinget med å benevne noe som for eksempel et grovt brudd på menneskerettighetene, så lenge vi ikke vet nøyaktig hva som har skjedd. Og det er jo det vi jobber nå for å finne ut, og politiet er som sagt koblet inn i saken, siden de har ansvaret for den type saker også i utlandet. Når det er sagt, så er jo vårt arbeid rettet inn mot å få pakistanske myndigheter til å dele den informasjonen de har. Vi bruker de diplomatiske kanalene vi har, og vi kommer til å fortsette det arbeidet. Vi er
minst like interessert I som representanten Bøhler å finne ut av hva som har skjedd og hvordan det I så fall har skjedd og hvor Arjemandi nå Så vil jeg bare legge til at når det gjelder konsulære saker så behandles like konsulære saker likt. Kongo-saken var jo spesiell I den forstand at det var to norske borgere som både ble fengslet, rettsforfulgt og dømt til døden I Kongo, og bistanden som ble gitt reflekterte jo også da dette. Bøhler. Ja, det ble I hvert fall gitt mye informasjon til offentligheten I Norge om arbeidet med Kongo-saken, og når man sier at man vet ikke nøyaktig hva som skjedd etter 9 år, selv om det pakistanske myndigheter jo i 2010 allerede innrømmet at de hadde fengslet mannen, men ikke har sagt noe mer siden det, så mener jeg at det må være på tide, eller egentlig på lang overtid, at man burde ha satt inn et mer konkret press. Også fordi statsråden og regjeringen har kjent denne saken godt allerede, I hvert fall fra 2011, og arbeidet I Stortinget med den. Så jeg, det eneste, altså, hvorfor kan man ikke gi familien mer informasjon, innsyn, familiens advokat? Hvorfor svarer man ikke media mer positivt på begjæringer om innsyn, om I hvert fall deler av arbeidet? Og synes statsråden det tilfredsstillende at familien nå har fått et brev via advokaten om at, som TV2 meldte om I går, om at Arjemandi er død, samtidig som UD ikke kan bekrefte det, og andre kilder tilsier at han sitter I et militært fengsel. Det en måte å håndtere familien på, og være så at det det første de får høre, og egentlig får egentlig innsyn det brevet? Statsråd Eriksen Søreide. Ja, president, her var det veldig mye samtidig. Jeg skal bare prøve å gi et noenlunde overordnet svar på det. Når det gjelder informasjon utad, så det viktig å huske at vi I konsulære saker har taushetsplikt, og det betyr at vi ikke kan gi all informasjon utenrikstjenesten måtte sitte på utad. Så har ikke vi noe informasjon som kunne bekrefte eller avkrefte hva som har skjedd med Arjemandi, og det derfor også vanskelig for oss å kunne avkrefte eller bekrefte det I andre sammenhenger. Og det nettopp derfor vi fortsetter å jobbe på samme måte som både den foregående regjeringen gjorde fra 2009 og som vår regjering har gjort, med å få pakistanske myndigheter til å dele den informasjonen de har om saken. Og det også derfor vi har jobbet med å få Arjemandi oppført på listen igjen, som jeg nevnte innledningsvis I mitt svar, fordi vi mener at det også en mulig kanal til å få ut informasjon om hva som kan ha skjedd. Og det også derfor det vanskelig å avkrefte eller bekrefte de opplysningene som også har kommet de siste dagene.